Min favorittlærer, det var en lærer som vi fikk i tredje klasse på barneskolen, som heter Reistad. Han husker jeg den dag i dag, og han har betydd veldig mye for meg. Jeg var ikke den ungen som var mest stille på skolen. Jeg tror jeg var ganske bråkete. Jeg var ikke så opptatt av å lære heller. Jeg var mer opptatt av å finne på tull og tøys. Og var egentlig litt sånn i opposisjon, og kanskje også litt sint, husker jeg allerede, i tredje, fjerde klasse på skolen. Men han kom inn som en helt ny lærertype. Ga meg interesse for fagene. Han så meg som person. Han var god og snill, husker jeg. Og han gjorde noe med meg, med personen min, rett og slett. Som gjorde at jeg fikk lyst til å lære, lyst til å lese. Syntes det var gøy å gå på skolen. Og ble i grunnen et litt bedre menneske, rett og slett. Det er en episode jeg husker veldig godt, og det var samme lærer Leistad som hadde et system med det han kalte mattesertifikat. Hvor vi fikk hjemmelekser, og så ga han ut sertifikat i klassen til de som hadde kunnet svare på de spørsmålene. Og vi hadde ikke gjort så mye lekser, tror jeg, frem til disse mattesertifikatene ble introdusert. Men da ble jeg veldig opphengt av å få mattesertifikat. Og de var selvfølgelig individuelt rettet, så han la det opp litt sånn snedig at du fikk mattesertifikat ut ifra det nivået du var på. Men det oppdaget ikke vi i tredje- og fjerdeklassinger. Vi følte jo at vi fikk sertifikat alle sammen. Og det ga en veldig mestringsfølelse, husker jeg, og igjen en veldig lyst til å lære. Lærere gjør vel noe av den viktigste jobben man kan tenke seg i norsk samfunn. Lærer opp nye generasjoner, men ikke minst også former og skaper de unge menneskene som skal vokse opp i samfunnet vårt. Gir de idealer, ideer, evne til å tenke, evne til å reflektere. Ytterst viktig, og kanskje spesielt i disse tider, hvor vi ser at enkelte steder i Europa i hvert fall, totalitære tankesett og den type ting vinner frem, så er det så viktig at ungdom lærer å tenke selv, lærer å resonnere, har kunnskap for å stå imot farlige tankestrømninger som skjer i Europa. Nei, lærerne gjør det viktigste arbeidet man kan tenke seg.